hatt en skikkelig hektisk dag. Har vært en hektisk dag. Ja, men det har vært godt hele dagen. Hvertfall. Jeg følte jeg måtte si at det var en hektisk dag. Så vi har vært og sett på lokalet, og vi har møtt blomsterdame og pyntedame og kakedame. Oppdaget i løpet av dagen det at jeg tror at jeg er veldig perfeksjonist og veldig opptatt av detaljer og vet veldig godt hvordan jeg vil ha det og vil gjerne gjøre ting selv. Men det er ikke tilfelle i det hele tatt. Hvorfor jeg har fått for meg at jeg er så utrolig detaljfokusert og flink å planlegge når jeg egentlig ikke synes det er så nøye. Men det jeg føler jeg skal ha for det er at jeg har funnet jækla flinke folk som kan gjøre dette for meg. For blomsterdama og pyntedama, de greier å sette ord på det jeg tenker. Og den bryllupsmappa jeg har laget på egen hånd, den merker jeg at jeg har absolutt ingen utbytte av. For der er så mange forskjellige ting. Jeg vet nå at det er 12 bord. Vi har funnet ut hva stil vi skal gå for på blomster. Det skal være mye betong og litt sånn... hva det heter dette som hun skulle surre rundt... Skinn. Og litt sånn eukalyptusplanter. Cowboy-bryllup. Nei. Hun sa det var rustikk, tror hun sa. Blomsterbuketten min, den skulle, fant ut at jeg ikke likte når det var veldig sånn stramt. Det skulle være liksom mer tilfeldig, men ikke tilfeldig. Jeg har funnet ut at vi skal ha en slags marmorkake, for det er inn i år. Holdet i den kaka, det har jeg sagt, det er ikke så nøye. Sesongens råvare. Skal vi ha cake pops, som er en kake på en pinne. Jeg sa at jeg trengte egentlig ikke ha cake pops, men kakedamma vår er veldig bestemt, så hun sa at cake pops måtte vi ha. Så da er jeg enig i det, for jeg stoler på hun. Så skal vi ha cupcakes. Skal vi ha noen makroner og noen greier? Jeg tror vi snakket om bringebær og lime. Var ikke det å sa, Morten? Jo. Det er status per i dag. Jeg bryr ikke meg så mye som jeg trodde. Men det blir bra. Men det blir sykt bra. Og Morten han brydde seg akkurat like lite som vi trodde han brydde seg. For han har ikke sagt ett ord i dag. Utenom når vi kom til byen etter at vi har vært hos kakedama. Jeg var litt skuffet av at vi ikke hadde fått smake på ting. Så han trodde at hun skulle ha laget en bryllupskake til oss, så vi kunne sitte og smake.